shortser, badeshortser. Kofferten er pakket til en ukes opphold i Frankrike og Italia. Vi skulle kose oss med et glass vin i dag, med en gang vi kom ned. Bare ligge der og nyte utover og se utover. Men solsengen på hotellet kan må vente. SAS-flyet som skulle ha gått i dag morges ble innstilt i natt. Så respektløst av SAS. Dette må de ha visst på forhånd. Måten de kansellerer flighter på, det må ha respekt for kundene sine. Det går ikke an å kansellere mens folk ligger og sover og kanskje noen er på vei til flyplassen. Her hadde vi boka... Jan Tore Kjær og kona ble boket om til et fly i morgen. I frykt for at nettopp dette ville skje, ventet han helt til denne uken med å bestille hotell, transport og opplevelser i Cannes. Noe han ikke får avbestilt. Jeg taper vel en 6-7000 kroner bare på det ene døgnet her, pluss det at det var dyrere å bestille så sent. For jeg var redd for å tape de pengene der, og så skjer det likevel. Tirsdag ble det kjent at SAS innstiller 4000 avganger i løpet av sommeren. Foreløpig kan ikke selskapet si hvor lenge før avgang de berørte passasjerene vil bli varslet. SAS har mye å tape på å innstille siste liten, sier professor Frode Sten. SAS har veldig lenge levd godt av en stor gruppe forretningsreisende, så er veldig glad i selskapet. Men er det en ting som er viktig for denne gruppen, så er det å komme fram på den tiden du har planlagt. Og nå er det litt sånn at du kan faktisk ikke stole på at det skjer. Og da hører jeg mange, inkludert meg selv, som sier at nei, vi må bestille med andre selskap, for vi må være sikre på at de kommer fram. Håper han passer da. Etter to år. SAS stilte ikke til intervju i dag, men skriver til NRK at flyet til Nice ble innstilt som følge av sykdom hos en av pilotene. Og at det var krevende å finne alternative ruter som ikke var fulle. Solkremen trenger vi i hvert fall ikke før vi kommer fram, om vi kommer fram. Jan Tore Kjær håper morgendagens fly er i rute. For sånn som jeg sjekket sitteplassen på flyet nå, så virker det helt fullt. Og da tror jeg dårlig business å kansellere. Det handler om penger.